Red Rocks. Ja, det er helt galet til meg der ute. Ja, hvordan går det med dere da? Dere tilkalte til et møte. Ja, vi har en del ting vi må diskutere med deg. Ja, Jakob. Hvem er du igjen? Olga? Moren din? Stemmer. Og du? Husker du ikke meg? Jo, selvfølgelig er det. Du er jo strutsemann. Nei. Flaggemusmann. Nei. Vannmann. Nei. Flodhestmann. Nei. Sjøhestmann. Nei. Eselmann. Nei. Har mannen falt? Nei. Heste... Gå! Sko! Nei, jeg heter Bruce Va... Jeg mener hestemann! Ja. Og du er... Magnus, ikke sant? Nei. Det er meg. Det er Dole, 3 år. Ole! Vi er de gamle klassikerne. Alle bortsett fra han. Hæ? Min video er mye mer populær enn noen av deres. Du kommer til å lære drittspreggreiene. Vi levde før Markus ble selv at du bare lagde pissspreggepisoder i stedet for kvalitetssketsjer. Vi var der i starten. Uten oss ville ikke vært noen murdrocks. Dere tar alle feil. Jeg var der helt fra begynnelsen. Jeg var den aller første. Lenge før noen av dere andre eksisterte en gang. Jeg... er Erna Solberg. Nei! Slem Erna! Gå tilbake til cella di! Du kommer på McDonald's! Det der er ikke nærheten av morsomt engang! Uansett... Hva var det vi snakket om? Vi snakket om hvordan du ikke lager noen gode videoer lenger. Det er det samme hver uke med de samme vitsene. Du raper litt, dubber bare tv-serier, ringer kanskje 881, gir folk kalde navn, kjefter på fansene dine fordi de ikke skriver gode noen kommentarer, eller av dine egne vitser. Halvparten av vitsene er at du skruer opp lyden. Den siste sketsjen var for 6 måneder siden. Men den halvautistiske dritten der! Jeg er ikke autistisk. Poenget er at du har litt variasjon i det du laster opp. Du har altså 3 pissbrekkepisoder på rad for helsike! Ja, men det er jo det fansen vil ha! Nettopp! Du lager ikke video for deg selv lenger! Du lager det bare for fansen! Når er det Hestemann episode 5 skal komme ut egentlig? Første gang du sa den skulle komme ut var for over et år siden! Åja, den ja! Jo, den jobber jeg fortsatt med. Det der er faen meg bare pissbrekk! Du lager jo bare pissbrekkepisoder! Ja, ok, det der er ikke helt feil. Jeg vet bare at 90% av de som ser på nå ikke engang vet hvem vi er. Men hva skal vi gjøre da? Vi kommer jo opp med ideen nå! Ja. Jeg har en idé! Vent da! Kom igjen! Kom igjen! Ok, vi lager... Pissbrekk nummer 22. Og så kan jeg liksom rape inn introen. Du har rappet 100 ganger før, det er ikke morsomt lenger. Men jeg har aldri rappet introen før. Herregud. Og så kunne jeg dubba Shrek'en etter og sånt. Og så kunne jeg ringt 1881 og bare, hei, hva er nummeret til 1881? Herregud, det er ikke morsomt, du må gjøre det da. Nei, det er ikke morsomt. Kan du være stille med drittbrekken din? Jeg filmer ikke pissbrekk, pappa. Ser du ikke at jeg snakker med Hestemann, Olga, Ole, 3 år og Magnus? Ok. Ok, hva enn du sier, gutten min? Hva var det var for noe? Stemmen i huden om seg tilbake igjen. Jeg tror det er best å ringe psykologen.
ok. Hvis dere synes mine ideer er så dårlige, kan ikke dere komme noen da? Hva om jeg snakker om jenter? Åh, hva om at jeg lager flere tegnevideoer? Hva om at vi lager videoer om at du er en stor skuffelse av en sønn? Hva om at vi redigerer ferdig gjestemann episode 5? Ja, ja, ja og nei. Ja, men for faen! Hei alle sammen, jeg heter Markus, og som du kanskje eller kanskje ikke... Hvem er det du snakker til? Til kamera? Det er ikke noe kamera der. Ja, men nå er det bak der. Det er ikke noe kamera der heller. Ja, men nå er det foran der igjen. Går det bra, Markus? Kom dere ut av hodet mitt! Som dere kanskje eller kanskje ikke fikk med dere, så har jeg lyst til å ta en liten pause fra Pisspreik. Selv om den er den mest populære serien min, så velger jeg å sette en liten pause på det, for det er ikke like gøy å lage dem som før. Det har blitt litt repetitivt. Men før du klikker helt og unsubscriber, vil jeg si at jeg kommer ikke til å slutte å lage Pisspreik. Jeg skal bare ikke laste opp like mange som før, kanskje bare en eller to om måneden. Jeg skal poste flere sketcher, musikkvideoer, rants og mye annet som ikke er Pisspreik. Håper at dere forstår, og tusen tusen takk for 11.000 subscribers. Hva i helsike? Subscribe og si fra kommentarene om dere vil ha flere videoer som det her. Ha det bra. Har du lyst til å finne ut mer om noen av disse gamle Murdrox-karakterene, så kan du trykke på linkene i beskrivelsen som vil ta deg til en video med den karakteren. De fleste videoene er veldig cringy, men bare se på det for det, fordi jeg da tjener med penger. Ok, tusen takk. Thank you.